Men Stian, her ser jeg at du har skudd på to gipsplater. Hvorfor har du gjort det? Se for deg at du skal bygge en tomannsbolig, og da er det krav til brann og lyd gjennom to enheter. Bruker man skillevegg med termometersystemet med en 250X, og du skal klare brann- og lydkravet, så du legger to gipsplater forbandt på begge sider for å få til det. Bruker du den skilleveggen for eksempel med den nye blokka vår Termo 350 HB, så klarer du deg fint med ett lag gips på hver side. Er det fordi at det er mer betong i den nå, eller? Ja, fordi det er mer betong i den blokka, ja. Riktig. Og når man da frøm og supergips, så er det greit med skjult elektrisk anlegg. Vi anbefaler å bruke et smelteverktøy. Den smelter du enkelt bort plass til kårør, tar høl til brannboksen. Teknisk godkjenning sier at du skal bruke en Elkon brannboks, som har en ampulle seg, som ekspanderer hvis du går varmere i ledningene. Og det er en snedig og fin måte å legge en elektrisk anlegg på i termobil. Ser veldig bra ut. Takk for at dere kom.